er samlet her i dag for å minnes en kar vi alle har hatt et godt øye til. Han var så mye mer enn en venn. Han var en romkamerat, samtalepartner, ivrig dykker og sportsidiot. Vi vil alle huske han som en Rabagast. Ønsker du å si noen siste ord? Jeg har alltid elsket deg! Sverre, hold kjeft etter en familiesammenkomst! Hvem er egentlig du? Ta det med ro nå, Wenche-vennen. Da ønsker jeg i Valdemarsson å takke dere alle for at dere kom. Av vann har du kommet, av vann skal du bli. Snakk om dust deg, da. Du må ikke ta alt for god fisk ut, Alexis. Jeg skjønte den. Det skal bli godt med fiskepinner til middag i dag, da. Hva? Fiskepinner? Igjen? Kjære familie. Venner. Kamerater. Veteraner. Oppmøte fra The Gathering. Anna. Luke. Vi beveger oss inn i en ny æra for familien Gyllenhorn. Fra og med i dag, 1. desember, så åpner vi nye lokaler på Bryn og Lambertseter Senter. Disse lokalene vil gjøre oss til den mektigste grossisten av merkesøtt, Oslo Øst. Og når jeg står her, så kan jeg jo